Det her er stein, saks, papir. En mot en bortover. Ja. Ålreit, da begynner vi. 1 2 og 3. Åh. Yes, yes. Okay. Vi bare kjører på med en gang. Yes! Yes! Yeah, yeah. Oh, yeah! Det er uavgjort, det er to mot to. Det betyr at dere to må gå om igjen, og vi må to gå om igjen. Ja, men dere tappte begge to, ikke? Nei, jeg vant da. Ok, da vant vi da. Så det er det ble tre. Du vant, du er den eneste som vant på deres lag. Jeg er den eneste som tappte. Nei, ikke noe, ikke noe slossing her. Se på kamera da, Svein Åge vant jo. Nei, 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 de jukser, de jukser. Ja, man får kompensere. Jeg hadde sikkert en saks. Da går saksa i stykket. Saks og you can't break it. Vi skal ha en skikkelig skarp saks. Det er lov å prøve seg, vet du. Mannfolk, sier jeg bare.